Guarda, sto fino. Jag Jävla bra. Ja, så vilken hår vill du klätt? Ja, men jag har sån här krok då. Så det är sån det. Det er ikke liten den der. Nei, nei, nei. Det er så kjent. Må jeg ta løft der sånn. Jeg holder deg, ta løft opp der. Å faen. Ja. Ta hiv ut i litt Viagra, så kommer den opp med en gang. Du må ha dratt med deg denne båten, eller noe? Hvor mye er du har ute? Det kan ikke være noe. Det kan ikke være noe. Jeg vil ha støvle eller noe. Ja, men støvle drar ikke ut. Du sviver opp et jævla oljefat eller noe. Få den opp da. Du har ikke sett noe part av dette kroppet. Du må ta forsiktig veldig. Det var en jævla sei-sei i hvert fall. Sei-seien? Sei-seien.
er det derfor? Daniel, Daniel! Den der kan du ikke slå ihjel, du må...